Hvem god til å gjøre falske historier troverdig? Der tror jeg man må svare nei, faktisk. Det andre på laget også? Jo, det andre også. Hvilket lag kommer det? Men du er jævla, du er fin på det, altså. Ja, god historie. Ja, fortell god historie med altså, troverdighet. Og det ikke alltid man vet om det er sant eller ikke. Nei, dere vet jo ikke om det er sant. Hva er det? Du sitter vel inn ved siden av meg her til å... Får en... Får André Helland. Det vel ikke så mange andre som drar i gang. Nei, jeg har jo klart å lure en del folk med ting som egentlig helt åpenbart er kødde. Ja. Hvem ler av de verste vitsene? Sakken, han er jo så snill. Han ler jo alt hvis folk prøver å være artig. For å være hyggelig, ja. Ja. Så han ler jo av den beste han, så det er litt sånn... Du vet egentlig ikke hvordan, hva han synes det er morsomt, eller? Nei. Dårlig humor. Ja, dårlig tørr humor, det er jo... Du, kanskje? Nei, han var bra. Det er nesten jeg har lyst til å ha Per igjen der, altså. Ja, han kan ikke få alt, vet du. Nei, jeg vet. Nei, vi kan gi et sånt Doff da, til han er et hyggelig og bidrar. Ja, Doff er så snill og god, ja. Altså han flirer av alt. For å være snill. Ja, for å være grei. Hvem er mest dramatisk? Våren. Ja, eller Samuel. Ja. Jo, det er jo... Nå har Samuel vært her lenger, da. Ja. Ja, jeg kan argumentere for Samuel, da. Han må jo være den spilleren som har vært nærmest døden oftest. Ja, og som og blir slept av banen, og som et halv minutt etterpå liksom er i full spurt og dribler en 3-4 mann. Ja. Nei, men han får den. Det ikke tvil om. Mest dramatisk. Så i tillegg så skal jeg si at jeg synes Tore kan være litt dramatisk, men det er jo på så annen måte. Hvis du kunne litt, men så kan jeg... Hvem blir med på kjendis 71 grader nord etter karrieren? Ja, det tror jeg flere kunne tenkt seg. Hadde du blitt med? Pål tror jeg er en sånn som blir med. 100%. Han blir med på alt. Pål er med på å danse. Han tror allerede har det liste jeg er klar at han skal være med på. Han skal holde gående. Vi svarer han. Jeg tror det er mange som kunne tenkt seg å være med. Ja. Ja, jeg vinner jo sikkert skiten den der en gang i tiden. Ja, skal ikke det være ikke det da. Men jeg tror, hvis du hadde spurt, så tror jeg det er veldig vanskelig. Ja, det... Jeg tror det er vanskelig å si én. Ja, men det er et sånt type, hva si, reality-program som jeg tror ganske mange i garderoben vår som kunne tenkt seg å bli med på. For du er aktiv og du... Ja, det skal vi se, jeg kan jobbe til oppsvingen da. Jeg tipper meg, deg, Tore, Anders, Vegard, Gjermund, hvertfall. Valsvik, tror jeg. Valsvik, Reitan. Ja. Har kunnet få inn på å blitt med det, for det er jo såpass, kan jeg si, givende. Nå har jeg en ting, så hvem som kunne vært med på Paradise eller noe? Ja, der har vi... Er mot henne da? Ja, Carlo. Carlo. Pa? Pa? Kunne du sett deg inn? Jo, kanskje. Ja, det er en liten luring, kanskje. Emil, Mikkel, det ville sikkert vært med. Ja. De er jo, det har blitt for mye for dem, de er jo avholdsfaget, tror jeg. Jo, men det er jo ikke problem, det er avholds for dem som skal inn der. Nå kan vi sette inn en Warren da, spille. Ja, fantastisk å sende inn igjen. Ja. Hvem er mest redd for edderkoppa? Rasmus. Han svensken til hvert fall, det er det vi spurte. Nei, det tror jeg. Jeg tror han er... Det er et særlig tynt grunnlag, og en god månedstid til å bli kjent, men han så. Slår meg som en som er redd edderkoppa. Ja, men vi kan... Ja, han er ny, så vi sikrer han det. Ja. Ja, han tror ikke jeg har... Nei, Zacharias. Det er jo et, altså, merkelig... Agenser. Merkelig. Sikkert redd for edderkoppa. Det er et merkelig spørsmål å få i en... Ja, en quiz. Julequiz. Jeg må komme for å liksom, lage noe stoff til julekalender. Det må være hyggelig. Det er barna. Ja. André er jo, vi kan dra inn, André er jo litt redd for sånn skjeggre og sånt. For jeg har jo sett at de ligger kryp ut av skoene hans av og til. Ja. I garderoben her. Ja, men... Ja, men det var jo her forrige dagen, da kom jo et eller annet opp. Ja, men han er jo helt syk, han har jo med seg sånn blue light. Og liksom går over hotellrommene, men han er veldig livredd for... For det, og så fikk han ikke med seg at Gjermund plantet han og skjeggere i skoene til. Nei, det tok jo sikkert med seg hjemme også. Så hvis han sjekket huset sitt nå, så tror jeg han må opp i noen felle. Bestille.
skadedyr. Hvem kunne klart seg best som stand-up-komiker? Bård. Ja. Det vel ikke sånn, Mari? Nei, men det, du må ha evnen til å tørre å... Ja, tør å stå der. Jeg tror mange som har humor til å gjøre det, men det at du skal stå der oppe, stå og ha, være troverdig. Ja. Ja, kanskje. Jeg tror jeg kunne vært. Jeg tror det. Du har kunne vært ganske... Du tar noen scener i hvert fall. Ja. Nei, jeg er morsomt. Ja, nei, jeg kan faktisk... Du får en... For det er en ting jeg kunne tenkt meg hadde som straff hvis vi laget en konkurranse. At når ting går tilbake til normalen, at taperen må... Og på sånn åpen mikk, oppå så underhold, en gang vi hadde laget. Det tror jeg kunne ha blitt helt utrolig artig og pinlig for den som måtte gjort det.